Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan finne ut hvor et plan i rommet skjærer koordinataksene, altså x, y og z-aksen. Da tenker vi at vi har et plan i rommet som er gitt med følgende ligning. 2x pluss 3y minus z minus minus 1 er lik 0. Så dette er ligningen som definerer et plan i rommet. Og når jeg tegner dette planet i GeoGebra, og det vil se slik ut, da er den blå aksen er z-aksen, den grønne er y-aksen, og den røde er x-aksen. Og den ligningen vi akkurat skrev opp, den vil lage da dette blå planet som ligger sånn på skeiva. Og den vil skjære koordinataksene, skal jeg merke av disse med tre røde kuler her. Da ser vi at den skjærer i x-aksen når x er lik en halv. Litt vanskelig å se kanskje, men hvis vi ser på koordinatene her oppe, så ser vi skjæringspunktene. Y-aksen skjæres på en tredjedel, og z-aksen skjæres på minus 1 her nede. Og akkurat disse skjæringspunktene, legg merke til at i skjæringspunktet med z-aksen, ja, da ligger du på z-aksen, og da er jo x og y 0 tilsvarende på skjæringspunktet ved x-aksen. Da er jo z og y-koordinaten 0, og på skjæringspunktet med y-aksen så er x og z-aksen 0. Og det ser vi også av koordinatene til disse skjæringspunktene. La oss gå tilbake til ligningen, og så ser vi hvordan vi kan finne skjæring da, mellom et plan og koordinataksene. Som sagt har vi en ligning her sånn. Hvis vi da skal finne skjæringspunktet med z-akse, og da husker vi kanskje at i de skjæringspunktene så ville de to andre koordinatene være 0. Så x er lik 0, og y er lik 0 der hvor planet skjærer z-aksen. Så da skriver vi opp ligningen da, med x og y innsatt 0, slik at vi får 2 ganget med 0. Pluss 3 ganget med 0, minus z minus 1 er lik 0. Og da sitter vi igjen med, hvis vi da flytter z over, z er lik minus 1. Så det er der hvor planet, gitt ved den ligningen, skjærer z-aksen. La oss ta og se på hvor planet skjærer y-aksen, og da setter vi x lik 0 og z lik 0, og løser ligningen på samme måte. 2 ganget med 0, x er 0. Y, den gjør vi ikke noe med, for den er der vi skal finne. 3 ganget med y, vi skal løse med hensyn på den. Minus z, som er 0, minus 1. Og dette skal da være 0. Da forsvinner disse her, og da ser vi at 3y minus 1 er lik 0, og det gir oss at 3y er lik 1. Deler vi på 3 på begge sider, og så får vi at der hvor planet skjærer y-aksen, så har y-verdien en tredjedel. Helt til slutt, vi tar kjapt skjæring med x-aksen, og da setter vi y lik 0 og z lik 0. Da blir det 2x pluss 3 ganget med 0 minus 0 minus 1 er lik 0. Og da ser vi at 2x minus 1 er lik 0. 2x er lik 1. Deler vi på 2 på begge sider, og får at der hvor planet skjærer x-aksen, så er det i x lik 1
halv. Da har vi de tre skjæringspunktene. Minus 1, en tredjedel og en halv. Og vi kan jo bare dobbeltsjekke at dette stemmer. Litt vanskelig å se, men vi har koordinatene her, og så at dette ble ganske bra. Så det vi må huske på da er, vi setter de to andre verdien til de to andre aksene 0, og så løser vi med hensyn på den vi skal finne.